Ta Guds ord sier meg til at tei færu fra til naturliga brudgen ivrig hatta som i møte natturo, hvers vegna God gav tei opp, bla bla bla. Ta Guds ord sier meg til at God, at tei færu først ut i siløyse, gav seg selv ivrig til siløyse, og så færu så etter fremmeden kjøte. Stein i Sodom og Gomorra. Og God tog kvølvte tøyr og gjør det et firedømme i urtøymen. For tøymen som atana skulle live av godlige. Altså, her er ikke takka feil av. Ikke takka feil av. Og ta Guds ord, nå sier meg til 4:6 at misbrukere av seg sjølven vi mannkinn arv ikke kongadømme Guds. Til sodomittar. Og ta God viser meg til i Genesis 19 at han dømte Sodom og Gomorra 4 sodomi. Og ta igjen og søtte til at homoseksualitet er et nytt begrep. 4 sodomi. Det man har funnet på for å gjøre det gautetselig. Ja, men det er Satan som har funnet på det. For å lirke det inn alle stedene. Og nå kommer det inn alle stedene. Anker kladde, anker eideskord, lorst enn det skriver til mån. Be med lesende grøyn som han skriver ut fra Guds åre. Her som han rettvist gjør sodomi. Jeg sier vi han, jeg får ikke lese lik. Satan siterer østene Guds år. Satan siterer østene Guds år. Hon er lustig til å ikke etter. Jeg gjør ikke kjans til å si han ekka. Guds år er grøyt. Fullkomelig grøyt hans tingene her. Det er et annet ting som jeg har å si i morgen. Jeg har ikke lenger tog, men for å lære boys. Men det er til at det gonger ikke ut på at heta folk. Jeg heter en lign. Jeg heter ikke de som er fengt i sodomitskun avlevna i. Men God er anstygt for det gjerun. Og tid er vond. Og tid er jo ikke homoseksuell. Det er ikke til som øydra være homoseksueller. Tid er fengt i sodomitskun avlevna i. Egentlig er det kommet under lignaren anda. Hatt det er inspireret av et eller annet og alt som det er. Sjálvur tanken, ta du først å hukse om, er homoseksueller? Til en ligg. Sjálvur tanken er en ligg. Hei du vita betre, at det er ikke til som øyte så. Så hei tanken omgående vunnet innpass. Du skal lære til at du skal få vite til at det er ikke til. Det er ikke til. Det som er til, det er sodomi. Og sodomi er en synd. Det er en fettla. En annen satans liggen til reinkarnasjon. Folk som tryggva tog likne, de kommer under en annan anda, vet du. Som er samme ande, som de kommer under, som tryggva at de er homoseksuell. Men er jo i verlagen bare sodomitter. De som tryggva reinkarnasjon, de kunne godt, medan de tryggva tog, det har vi hørt om. Anker som tror på reinkarnasjon, han kunne godt suttja fyrir seg til å blunda og oppleva det lukka som at han sier, han sa sunne fyrre liv, han var i 1600-tallet, og han er til, han bor her i en slott her i England, og så før det kan av. Hins personer har vært til, og tar opplysningene han gav, var sanner. Det var sanner. Men det som det at det folk er under en demoner som viser
tog falskjen om det. Det er en demoner som viser tog falskjen om det. Det er en demoner som vet om en som levde i 1600-tallet. Og hadde han likt alt som det er. Men han demonen annakor avvarskar han, eller aller helst bor i en slugum person. Så at han kan suttja og vita de tingene. Men så er man hørst om det at folk er kommet på urtøy, det var sæ sannløykan, eller det blir frelst, og så brottnar det. Og knappt så minnes det ikke av det, og det er suttja ikke av det, det er bare vekk. Kvært er hent, når det er kommet undan under en annan anda. Det er tvær andar, det er villfæringar anden, eller vittlunar anden, og sannløykans anden. Det er tås av 1. Johannes og bare 4 om. 1. Johannes og bare 4. Hvis Johannes er bra 4:6. Vid av gode. Han som kjenner okkon, høyrer okkon. Han som er ikkje av gode, høyrer ikkje okkon. Herav kjenner vid sannløykans anda og vittlunar anda. Vittlunar ande. The spirit of error. Error to err til fra skoivur. The spirit of error til vittlunar ande. Ja. Og til liggen til at være for en skoivur og tog kvart er ratt og rengt. Ta den stender imot til sannløykans anda. Så er det det. Nå har det liggen i dette. At det ljauar så kærløksfullt og rætt, det ljauar som det kunne være fra Guds anda, er kallat det homoseksualitet og sier at det er så syndedømen og alt det der. Det er slett ikke syndedømen. Hatt det som en trellbinding til under. Til forgandai, det som halter det til homoseksuell. Det er jo fullkomlig averskai under averskan av et landen av demonen. Det er det. Og i tog støvene tar de tryggva til liktene. Det er sast ikke tar genom. Men tar de tryggva til liktene og halda det om seg sjálve, så kan det godt avvarska til rødt, at en kallmæver for en snjatla rødt og et annet gangle. Men han tror jo til om seg sjálvan at han er homoseksueller. Det er han slett ikke. Han hever til eikjenne til han heldt det om seg. Men han er en mæver. Han er X-Y-kromosomer, han er link. Og god er ikke skapt han som sodomitt. Til homoseksualitet er slett til. Det er nytt begrep. Angen er fødder så. Lukka vurs som angen er fødder som badnamisbrukare eller mordare. Det har vi vel og virkelig begrunta og i sånne fyrre innslående. Fyrre innslående. Altså. Og den vittløying som kom fyrir. Og den vittløying som kom fyrir, da må jeg sige, er hunaligt. Virkelig er hunaligt. Og at enda folk som kallar seg tryggvande arbeider fyrir du. Arbeider fyrir du.
Ja, men du måste få den goda gamla bibel för att få rätta sammanhang. Bara hatta året här. Homosexueller. Till en likn. Bara tan definitionen är kalla dig homosexuell till en likn. Det är ju inte homosexuell. Det var givet sig själv iver till sodomittist avlevna. Det är bibelst. Det är färden fra till naturliga iver i hatta som är emot natur. Det är bibelst. Det är färden ut i som och vittlo som det och i Sodom och Gomorra och det får samma endurkjald. Det är bibelst. Men har låt mig säga 8:3 som inte kommer fram än. Det är det. Du fänkar och jag här och börjar att vakna og lukka som ditt hjärta livnar vi, vad är detta? Är det sannhet som han säger? Vad säger vi till, vad drar här till? Så det Guds ande som börjar att avvarska det. Och han vill sätta dig i frihet. Låt mig säga där, du är inte homosexuell. Du är straight. Det kan säga det bara. Straight away. Du är straight. Du är skapt till att vara mävren till en kone och att öja böd. Eller du är skapt till att vara konan till en man och få böd. Det är inte för dåligt att 8 i äkna böd. Ja, man får paven till det som du bopper till. Till det som du lövmöver till. Till det som du XY-kromosomer till. God är skapte. Sålas är han skapte. Och tar du djävust att trycka likten att du är homosexuell. Ta hon för veck. Tar du frätar henne ut ur där. Så och du lär sannlökan och fast han in. Gånger bara en stort tog så är du hemskifter. Man har brukt det här året i många ombröjter. Men blir frälster. Så kommer luftens ande, Guds ande inn ute, og han da liknen for av, og du vil ombrøyter. Ombrøyter. Du vil ikke det som sværer til en AA-ara, fyrvendig alkoholikare. Hatt nega lort. Hatt er også nye likn. Jeg trykker slett ikke på AA. Jeg trykker på Jesus, frelsuna, at man vil vaska og sette frihøyt. Og Guds ande hjelper øynene. Og så man fruer. Purast da. Ja. Jeg trykker på Guds kraft, at hun løser folk. Jeg ble løster vi øyner forbund fra sigaretten. I 2003 jeg har røykt. Så jeg var 15 år har jeg røykt. Til 2003, alt jeg og til dvorst. Jeg har omgang røykt at, tror jeg. Og andre ting som jeg har vært forvøyker og fyrre. Det er Guds ande hjelp meg. Jeg finner jo purast jeg sier ni til. Ok, la meg bare si det akkurat som det er. Jeg hukte ikke ekstremt negvet til porno, men jeg klarer ikke. Hvis det blir først av at hitje etter tog, så klarer jeg det ikke. Øysten siden 2003 har jeg ble enda nødt av. Og filter vi har i andan, eller doktor har i andan, at du får ærefer, og enda nødt av. Jeg har ikke øyne for. Ikke øyne for hukte etter nøkronshårene. Det har vi anstikt for det. Jeg reist i behøver å lova det inn, tog at jeg vet det, at ytler andar fyllt jeg vitt det, og tar her teka inn, tar få innpass, og tar her teker inn. Det her teker sinne og hjärsta, og man blir faktisk inntidgen. Ta er du ikke langer herre ut i den egna lika.
Jeg skal ikke si at jeg er besetter, men jeg er underlagter ting som ikke har kraft over. Men jeg søkte Jesus og be han styrke meg og gjøre meg skiren, og han gav meg skiren. Og så igjen har vi passet på meg. Matteus 12 fra 3:4. Matteus 12 fra 3:4. Ta i hin aurøyn i anden i færen utrønne manne, gonger han tjøkken torstøe, søkjande kvilu og finner onka. Ta sier han, jeg vil vende atter inn i husmut, kven fra jeg kom ut. Og ta han er kommen, finner han til tømt, saupa og prutt. Kvoi? Det her er rønsa og vaska. Her er øyn veri og rodde ut, og her er alt kjørt standater. Men så stendur, ta fer han og tekur visar sjálvun skjei andar, så er det 8 til saman. Møyre vonder enn han sjálvur, og tar fer inn og byggve her. Jeg tar kom og prøva, tar vidt om det slapp inn etter vårt. Og hinn sørste standuren tja tog mannen og være verre enn den fyrste. Såle skal det være øysene tja hese vond og att. Bensje fyrir 10 månatt i fargen. Fyrst blev en evigtidgen av siløse i forsenon. Tjunabondene byrja av færra. Nu tar jeg tælluga som tar jeg nåse i færre. Nu bänkar sodomi oppa. Ikke homoseksualiteter, men sodomi. Så er det til rævlig enn jeg å si hva du kallar tingene. Hvis du kallar et ting ått, så fylgja allar ter definisjoner og tankene i hoan av falske som tenkt der tog årene til fylgja vi. Hvis du sier homoseksuelle, og han homoseksuell, og så det noe som alle ter homyndene og tankene som kringvarpe og fjellmilene og det pumper ut, tar tankene og tar holdningene fylgja vi. Hvis du sier nei, og han en sodomitter, hva mener du vi? Mener vi det som Bibelen kallar det? Lever han i sodomusintene? Han en sodomitter? Jeg går til å vise dere hva han gjør vi slik som liv i tog. Så du her, stendet du her nå, at du hever liv i just nær, men du blir vakna, og du samviskan ut der blir vakna, og du føler en godsøtta, og du ikke blir løster, du ikke blir frelster. Så vevnfyrt her. Man føler du ikke, og bare motar møte, og vil fortsette, så er ikke vevnfyrt her, så du et evig heim helvete. Men blir du å vakna, og vil komme på seg ut, bøk dine knø, bit til Jesus, fer og les First King James. Nya testamentet, alla bibelna ut ja, KJVF. Hon 100% rødt etter enska King James. Rattlisen 16 fyrir Nya testamentet, og 14 fyrir Gamla testamentet. Hon rødt. Altså, jeg sjálfur stålig på henne. Altså, jeg vet da sjálfur at hon 100%. Du kan si det. Du tår jeg si det. På en fremme da. Når jeg begynner å vakne, så får jeg hente, hvis du vil. Hvis du vil bli streit. Ja, men det er som du erst. Det er som tunne gener er. Det er som tunne DNA er. Det er som tunne innere tjattene, og i tunne kroppe er. Hun er streit. Tunne innere tjattene, sannløsene om det, er at du er streit. Du vet hva streit merker. Det merker at du er bøyner. God, du skapte noe som mann eller kone, og du naturlige tro er etter henne kinn. Du naturlige tro til en liggen at du skal få et samme kinn.
Og gjør du det, så synder du. Men til en ærlig sak hvis du bergist vidt det. Til en ærlig sak hvis du en samviska vaknar og du, hva dette for nekka? Og du gonger ut i sjálvan, og om det så kanskje teker en tøy inntil du kjempers ur tøy. Til en ærlig sak. Fær til Jesus vi tøy strøynen. Be god hjelpa der. Be Jesus hjelpa der. Heilig anden vil komme der til hjelpar. Fær og oppsøk hjelp fra øren, eller fra tryggvande falskje. Fær ikke til øyne hver menighet. Nei. Fær ikke til øyne hver menighet. Fær ikke i evangeliehuset. Fyrvende evangeliehuset. Fær ikke i Philadelphia. Det skræp på menigheter. Skræp på menigheter. Fær i en ordentlig menighet omstanden. Etla hvis du blir frelst, du vet kvart. Du lukker fra at du omkastene gonger. Jeg røy slett ikke frelst til å fra nekastan. Liv godlige. Jo. Møt øren tryggvand i øren husmåned et laksjort. Halleluja. Men ha samfunnet ved Jesus. Kjenn god. Ja. Når kvart er så gjerst, fær omstanden her som det på evangeliet rett. Og lat prætgomannen være frelstan og på Guds ord rett. Ja. Men du vil gjerast og nødgjør skapninger. Det gamla vil fære av der. Halleluja. Ja. Når jeg tid homoseksualiteter til slett til. Det er nytt uttak. Et nytt uttak. Menneskene er slett blir klokere. Eiver høver ikke. Så det er for å trykke darven og trykke på at det er. At man kan være homoseksuell, så er det blivet bare fullkomlig bort. For tog jo menneskene kommer langere takknelige. Vi flikva og køyre og alt det her. Vi er ikke vysere enn det var i gamle døven. Slett ikke. Og griskur vysdomur, Sokrates og Platon og alt det der til skræpa. Totalt satanisk skræpa. Til naturlige vysdomur. Til naturlige vysdomur. Til ikke vi god å gjøre. Til ikke vi gods anda gjøre. Og det kan slett ikke blandast vi kristendommen. Slett ikke. Til ikke vi kan gjøre. Til hver så tror ikke. Hver så tror ikke. Hver så en ante. Hatt det til naturlige mennesker så lengt som det er. Så lengt som det kan nå. Det andlige mennesker. Det er et annet menneske. Det er under øren loven, det er under øren, det lever under øren prinsippen. Purast det. Fullkomlig. Det kommer under en lov, varst du. Til lov lufsens anda. Rom 8. Rom 8:8. Til tess vegna det er ingen fordøming til tøymon som er i Kristi Jesus. Som geng ikke etter kjøtenen, men etter andan. Du må geng etter andan. Ja, ta kommer alt i rettle. Alt kommer i rettle ta. Til at lov lufsens anda i Kristi. Lov lufsens anda. At her ordet lov her, det hever han tøtningen at det er akkurat som et prinsipp og en meginregler som virker til en lov. Lov lufsens anda, det er akkurat som ting der loven, det er ikke en lov, men det er et prinsipp som virker. Lov lufsens anda i Kristi Jesus hever gjort med fryan fra lov syndarinnar og deians. Lov lufsens anda, og i Kristi Jesus, da det kommer inn i Kristi Jesus,
så kommer du under lov livsens anda, og livsens ande bor i der. Og han gjør det frujan fra lov syndarinnar og deians. Han loven gjør det frujan fra lov syndarinnar og deians. De som lever i tog liknende at de sodomitter og lever i tog, de under lov deians. De lever i deia. Så kunne de øye hva de ville. De kunne være røyk og alt. Og de kunne også være friske på likame. Men det er de. Andlige de. Og god refsa de. Ja. Det er ikke som øyder en sovande sodomitter. Det er ikke som øyder så du mytter, men jeg må bare lære å leve vitt, og det er bare det som og til en tunge krosser å bære, til noe helvetes piss. Jeg kan ikke si det arvise. Jeg må si det størst, eller jeg vet at det lever rævelig, at det lever så rævelig, men jeg sier det til sannhøyt. Til sannhøyt. Helvetes. Og da jeg sier piss, så er det en liggende, altså. Det er en liggende, satan som munnen. Jeg synes ikke også på det så snart at en maver som drukken nek fyrir, og så sier han, er gensel AA. Hadde han trøllbinding? Hadde han forheksing? Støvlet ikke på Jesus? Og så sier han, i alkoholiker, jeg må lære å leve vitt. Det er nekket fall. Det er nekket fall. Og alt dette tvattelig sodomitter, eller at det er homoseksuelle, skal lære livet vitt. Det er nekket tvattelig. Nekket forferdelig piss. Surt piss. Stedet for i gang, og du sørste sannløkene, om hva skal det slett til? At han ligger. God, du skatt meg ordentlig igjen. Og du var, ta kjem du inn, ta løsner. Ta hev du tro sannløkene. Ta løsner. Og så gonger du inn ui, og så du knappt, du er altså med nøyfødt baden. Ta vakna du inn i sannløkene, vet du. Ta gonger du inn i sannløkene. Og så letter du til gamle klærne litt etter der. Du skifter klær. Du fært ut av nødja. Og så gonger du rundt, du står en egen. Heimeren er en annan heimer. Hatta var det. Altså, så spørs du hvor jeg vet at det er. Jeg vet at det bare. Jeg vil ikke være sodomitter. Nei. Nei. Det er det som snakker om. Jeg heldur omgang det drutje, det er det. Jeg bare studerer tingene, hukt på folk, og huksa. Og så er sannløkene i Bibelen. Så er sannløkene i Bibelen. Og Bibelen har rett. Altså, hva det er irriterende. Folk ganger og leser i Bibelen, og finner little ting, og så bruker de i møte til som er så klart definerende og talende. Det som jeg lyser for det kun Rom 8, 4,6, 9, 4 Timotheus, Judas brev, 17 Petrus brev 2. Det er så grått, og ikke takk feil av. Og Genesis 9. Hikk også etter Sodomostunden som vi gjør det, 8-20. Lurs et tøy. Her er hver av tøymen 20 Sodomostunden, og et avsnitt i Bibelen som vi leser. Og det er ikke bare Gamla Testament, det er ikke bare Mosele, det er tvert tjøkken alle Bibelene. Bibelen lærer grøtt om at det her er ikke takk feil av. Men folk kommer til Bibelene ved en holdning, og de vil få Bibelene sier det som de halter. Det er det som er sånn Eidesgård lignaren. Eidesgård lignaren.
Jeg får ikke si fornavnet til honom. Kjenner han slett ikke, hvor slett hvordan det er, men han er liknær. Han er ikke Guds barn. Han er djevelen til sin feir. Det sier jeg så utan å blunka. Hadde i blotjen. Nå, jeg var ikke god. God taler så klart. Han dømte Sodom og Gomorra for sodomi. Og han sett tar boinar fram som et fyrdøme, fyrteg som at han skulle leve av godlige. Hva mener vi? Jo, det som skulle finne på det samme, selv han betydde det. Begge i siløse og ferdig det til fremmande kjøte. Hatt det valg, hatt nekka som du løyver, hatt nekka som du tåler, hatt nekka som du veler, du byrja øyne for på at her. Er det voiser og tog at det er negv som i puberteten det var ta tankene og alt ta alt så flikkvande. Hvis de var vill og prøva og beg ditten datten, som det ikke øya prøva, så kunne de godt komme her til at de for å halta kanskje er det at her homoseksueller når du gjør det til en så du bytt du svøynaist og du enda som så du mytter og folk som så er det som sier at du må skilja til fra til jeg var lydel så har vi falt med drittene at du men så er det bare at du er oppvaksen og du får kvakla om virskiften. Det kan jeg garantera. Aller helst misbrukter. Eller du har haft en fullständig avdoende pappa. Pappan har alt å si. Og det er pappan ikke til steder. Eller tar koppar i høyde, tar slipper ikke være pappar. Av alle systemen som det blir. Konar oppumpar hekser, og menn gjelder vattpikkar. Ja, så pappen et hoim, han hittar han ikke. Men hever du en familie og et hoim her som pappen en mævor, og konan en kona, konlig kona, og pappen ikke misbrukar, ikke misbruk til bare en sånn rødt, gammaldags førisk familie. Og du oppvokster, du er tidsen vi at gjør alt det manslige, du er tidsen vi mannen, og du er lukket som en mævor. Du blir ikke være ekstremt manslig, men du bare opplever det. Nei, det her, jeg er sammen med mannen, jeg er mævor i mannen. Så stimprast til ut her, og til rett til øyda gjøre. Det konen være sammen og gjøre sutt. Det det som så til åkken Ridovik at mennene, det var ta i noe skulle gjøres, det var til at mennene gjør det avvist ting, og så var det til at når hatt det fyr til, hatt det tekker amma og mamma seg av, at her innvølen og alt det, nå hatt ordnet koner, vi ordnet her. Ja, men kvui, ja, men du videre mennene. Vi 25% sterskere. Så er du ikke kroppen til der. Så er du ikke herren der. Du er ikke brøya reiv. Du er herren, muskler og alt. Prøv å takke sjømannstakk mot mamdene. Jeg knallet mamma ned til jeg var 12 år. Han har ingen chans. Så prøver jeg å takke sjømannstakk mot pappa. Jeg har ingen chans. Ikke om vi brukte bårhenter. Hun kan livande chans. Tvattle så til at kynner lykka. Det går blåst og helvetes. Helvetes! Devils impregnera av
djevlar så det allmänna. I kvarjen badnagari, kvarjen skola, kvarjen studentaskola. Det gør helvetes lignholsar. Det er fullständiga forskruva i. Så kan du si at du må ikke si helvetes, at jeg vet ikke hva, jeg må lyse det akkurat som det og ta jeg sier helvetes, så kan du ikke skilje det som at det bannest. Jeg sier helvetes, til det har alt vi helvete å gjøre. Bibelen tåsar om i Matteus 23 om helvetesbøten. Helvetesbøten. Man kunde tro Jesus bannast her. Nei, han meinast vi at det er helvetesbøten. Helvete øy deg. Så som det oppfører seg. Men det må du ikke gjøre. Det må du ikke gjøre. Gjemmer kraft. Til et skort. Gjemmer kraft. Ein for hver ein Johannes eitskort. Han har første lagmæren i Førjum som stola i sodomi. Og så fytler heimamsjøen 100 år og bjør Johans eitskort norra tala. Skulle du boykotta en slik han? Devil. Han har ikke gjør her. Og så kommer bispor inn her, inn av nes, her ute neset. Bispor, nå nøylig. Bispor skal være i kyrkjen og et eller annet. Og kyrkjen pakker av folk. Bispor er en Sodom og bispor. Men det er bispor. Han har et helvetesbad. Det er egentlig tver kyrkjer. Det er Guds kyrkja og skøtkyrkja. I oppberingene. Og den skøtkyrkja, hun øyer døtter. Hun øyer døtter. Lutherska kyrkjan, så som hun er det, hun viser seg å være en døtter et skøtkene. Hun får en atter til rom. I 92 så skriver der under okkurt konkordat her på et. At tar rundt sammen at vi rom. Ja, så er det ikke en par av lutherske kyrkjen. Og ikke vi gjør det. Det er ikke lukket. Men det er veldig øyne for. Nå er det en par av Jesu Kristi kyrkjen. Og er du frelstor, er sånn og frelstor, så kan du være baptist eller pins, eller heimamisjoner, eller whatever. Nå, ikke ordentlig whatever, men du vet, hese tro og åkt annet. Og stadig være, så er du en pastor i Jesu Kristi kyrkju. Til den sanna kyrkjan. Falska kyrkjan til mormoner, til Jehova-vittner, til adventister. Adventister er fotler falsklærer. Släpp det ut ur adventista-kyrkjene. Han den der Helen White, hun er svigaprofeter. Hun lærer med ut i Bibelen. Og det som hun tar 40.000 søgner hun vil skriva, det er litt opp av samme støy som Bibelen. Det tar den kult. Når du skal bare trykke på Bibelen. Og fylke Bibelen, fylke Jesus. Halleluja. Korsmorlamen, for et arbeids. Amen.